Vi vet at du har gått på Nordahl skole, og vi lurte på hva dere gjorde i friminuttene. Vi hadde ikke så veldig mye å finne på, for dette var jo like etter krigen. Og vi måtte benytte naturen som var det, for nå var det ingen leikestativer eller noe som helst foran der. Men vi hadde skogen der oppe, men vi hadde ikke de trærne der. Og derfor, så om vinteren, ja, da sto vi på ski hvert eneste friminutt. Og om sommeren, ja, da benyttet vi all den skogen til å leike der oppe med hva vi kunne finne på. Eller var noen som var litt småfrekke og spilte fotball helt der borte, så vi ikke skulle slå i stykker vindusruttene. Det var det meste av det vi kunne finne på. Både gutter og jenter. Sånn var det. Men vil du se hva vi har gjort?